Det som skjedde var at jeg drev og vasket opp etter brødbaking, og så endte jeg opp med å begynne å lure på hva egentlig forskjellen mellom surdeig og gjærdeig. Og jeg vet jo at det handler om sopp, ikke sant? Så drev jeg egentlig også litt og lurte på hva som egentlig er forskjell på gjær/surdeig og sopp vi finner i skogen om høsten. Og også egentlig hva er forskjell på det og mugg. Og siden jeg har en ting som er mitt hemmelige våpen. Og det er at når jeg lurer på noen ting som minner om sånt, så er det det. When in doubt, ring pappa. Og jeg hadde egentlig tenkt å lage en egen video om at jeg ringer pappa, og så skulle dere bare få ta del i den samtalen. Men så kom jeg på det halvveis i den samtalen at det her er jo han, og han kan holde foredrag om selv på videobloggen. Så jeg spurte om han hadde lyst. Jeg hadde ikke forventet ja, derfor ble jeg så glad. Så snurr film pappa. Hei, jeg heter Arne. Jeg har fått i oppdrag av Anne å ta fra meg litt av teorien rundt temaet surdeig. Jeg har bakgrunn som lærer i kjemi og biologi i videregående skole, og i sin tid så studerte jeg biokjemi og cellebiologi, og tok master i mikrobiologi på NTNU. Det var artig å friske opp gammel kunnskap, hyggelig å bli invitert til å bidra i videobloggen. Surdeigens biologi den er veldig interessant. Det er jo egentlig bioteknologi i sin mest tradisjonelle form det er snakk om. Og prosessene kaller vi fermentering, eller gjæring, som er en naturlig kjemisk prosess som mennesker har benyttet seg av i uminnelige tider i forbindelse med produksjon og konservering av mat og drikke. I surdeig benytter man seg av to typer mikroorganismer, nemlig gjærsopp og melkesyrebakterier. Gjær kjenner vi jo til fra ordinær brødbakst, der gass fra gjæringen stenges inn i deigen og forårsaker at deigen hever seg, og fra brygging av øl og vin, der vi også er interessert i det andre produktet som et resultat av gjæringen, nemlig alkoholen. Melkesyrebakterier kjenner vi fra produksjon av yoghurt, kulturmelk og en rekke andre produkter som for eksempel surkål og rakfisk. I dette foredraget skal jeg si litt om hva slags type organismer dette er, litt om hvilke kjemiske reaksjoner som skjer, og til slutt litt om hvorfor surdeigsbrød blir både ekstra godt og ekstra sunt. Det er jo slik at alle levende organismer deles inn og systematiseres etter bestemte kriterier, som sier noe om det evolusjonsmessige slektskapet mellom arter. På den måten kan vi for eksempel se at dyr er mer i slekt med andre dyr enn med planter. Tidligere var det vanlig å plassere alle verdens arter inn i enten dyre- eller planteriket, men forskningen har de siste 50-60 årene kommet langt på det feltet her, og i dag har man kommet fram til at det er så store forskjeller på organismer som tidligere tilhørte plante- og dyreriket, at det er riktig å dele inn i flere riker og flere domener. De store forskjellene finner vi helt ned på cellenivå. Den groveste systematiske inndelingen det er domener. Det er to domener, pro- og eukaryote organismer. Prokaryote celler har ikke ekte cellekjerne og har ellers veldig enkel oppbygging. Det er det vi kaller bakterier. Bakteriene deles inn igjen i ekte bakterier og i arkebakterier. Arkebakterier er spennende organismer, men dem kan vi snakke om en annen gang. Våre bakterier, melkesyrebakteriene, tilhører definitivt gruppen ekte bakterier. Når det gjelder domenet eukaryoter, så omfatter det dyreriket, planteriket og soppriket. Vi har også noe som heter protistriket, som omfatter det vi kan kalle enceller eller dyreplankton. I dette domenet finner vi både enceller og flerceller organismer, men alle har celler der arvestoffet er atskilt og på en måte beskyttet fra resten av celler med en membran. Denne membranen med arvestoff inni kaller vi cellekjernen. I forbindelse med brødbakst er det soppriket som er spesielt interessant. Soppriket er veldig mangfoldig og inneholder organismer med veldig forskjellig biologi. Men felles for alle typer sopp er at de har celler som ved første øyekast kan ligne litt på planteceller. Og tidligere så var også soppene plassert i planteriket, men soppene har jo helt andre egenskaper enn planter. Plantene driver jo fotosyntese, vi kaller dem produsenter, produserer organisk materiale, men soppene gjør
kanskje det helt motsatte. De er nedbrytere. De har en viktig funksjon i naturen ved nedbryting av dødt organisk materiale. Og de driver selvfølgelig ikke fotosyntese. De fleste sopper danner lange tråder av celler som vi kaller for hyfer. Disse hyfene kan danne sammenhengende tepper under jorda som kalles mycel. Og mycel kan vi også se hos muggsopp. Og det er noe kanskje vi har sett på muggent brød. Soppen som vi finner i naturen, og som i noen tilfeller kan brukes som mat, det er fruktlegemene til sånne underjordiske soppmycel. Gjærsopp er en spesiell type sopp som ikke danner sammenhengende hyfer, men som er enceller og formerer seg ved knoppskyting. Og mens de fleste sopper, i likhet med dyr, får bruke oksygen med sin celleånding, altså ved aerob ånding, så klarer gjærsoppen seg like godt uten oksygen. Det kaller vi anaerob ånding. I denne prosessen brytes sukkermolekyler ned til alkohol og karbondioksid. Bakterier finnes nesten overalt på jorda, og langt de fleste er snille bakterier og svært viktige for utallige prosesser både i levende organismer og forbindelse med nedbryting av døde organismer. Sammen med sopp så er de helt nødvendige for at naturens kretsløp skal fungere, sånn at stoffene som levende organismer består av, kan brukes om og om igjen av en uendelig rekke generasjoner med nytt liv. Melkesyrebakterier det er en gruppe som inneholder flere forskjellige typer bakterier, med det til felles at de kan bryte sukker til melkesyre. I likhet med gjærsopp trenger de ikke tilgang på oksygen i den prosessen, men sluttproduktet det er ganske annerledes. Fra ulike kornsorter så får vi mel som består av stivelse med litt ulik struktur på molekylnivå. Stivelsen er bygd opp av kjeder med sukkermolekyler, og det er altså felles for alle forskjellige meltyper som vi har. Sukkermolekyler er veldig energirik, og den energien utnytter mikroorganismene på en sånn måte at de kan formere seg. Gjærsopp og melkesyrebakterier har ulike måter å utvinne energien på. På denne figuren her ser vi at ett sukkermolekyl i gjærsoppen blir til 2 molekyler etanol og 2 molekyler karbondioksid. Energien det er på en måte et tilleggsprodukt, og er egentlig det organismen er ute etter. Måten melkesyrebakteriene bryter ned sukkermolekyler på er ikke fullt ut forstått og skjer på nokså ulike måter, men i all hovedsak så omdannes ett sukkermolekyl til 2 melkesyremolekyler og energi. Når vi sammenligner de to reaksjonsligningene, den for gjærsoppen og den for melkesyrebakteriene, så kan vi legge merke til at ett sukkermolekyl etter nedbryting av melkesyrebakterier ikke danner noen molekyler karbondioksid. Altså det danner ikke gass. Denne prosessen er faktisk ganske lik reaksjonene som skjer i dyreceller når det er for lite tilgang på oksygen. De fleste har sikkert merket at muskulaturen blir stiv og umedgjørlig når vi gjør skikkelig hardt fysisk arbeid. Det skyldes at dannelse av melkesyre fører til lav pH i muskelcellene. Musklene fungerer dårlig når pH-en synker. Siden melkesyrebakteriene danner veldig lite karbondioksid når sukkermolekyler brytes ned, er gjærsoppen helt nødvendig i brødbaking for at det skal dannes nok gass til at brødet hever seg, sånn at vi får skikkelig bakverk. Melkesyrebakteriene gir imidlertid brødet mange andre egenskaper. Surdeigsbrød har både større næringsverdi og mer smak og aroma enn vanlig gjærbakst. Til slutt så skal vi se litt på hvorfor det er sånn. Når vi skal lage surdeig, så er det ikke nødvendig å tilsette hverken gjær eller bakteriekultur. Det er fordi melkesyrebakterier og gjærceller finnes naturlig på kornet og i lufta. Vi sier at surdeig dannes ved villgjæring. Den gjæra man kjøper i butikken, den består kun av én type gjær, nemlig arten Saccharomyces cerevisiae. Den gjæra man kjøper, men i surdeig, der vi baserer oss på villgjæring, der vil det være over 20 forskjellige gjærarter. Og dette mangfoldet det bidrar til at det ferdige brødet blir rikt på smak og aroma, mer rikt på smak og aroma enn vanlig bakst blir. Når det gjelder melkesyrebakteriene i surdeigen, så kan det faktisk være mer enn 50 forskjellige arter. De fleste artene tilhører bakterieslekten Lactobacillus, og Lactobacillus brukes også i produksjon av matvarer som yoghurt og ost, og er også en naturlig del av vår naturlige tarmflora faktisk. Det er derfor det er sånn at det å ha syrnede melkeprodukter som en del av kostholdet, det kan bidra til å opprettholde en god fordøyelse. I surdeigsbrød så blir jo både gjær og bakterier drept når brødet stekes, så sånn sett så kan vi ikke si at surdeigsbrød har innvirkning på tarmfloraen vår. Men brødet vil likevel ha veldig positiv innvirkning på fordøyelsen. Og grunnen til det er at i løpet av den lange heveprosessen
så danner melkesyrebakteriene og gjærene spesielle enzymer. Det er egentlig organismene sine fordøyelsesenzymer som de bruker for å bryte næringsstoffene i melet, sånn at de kan nyttiggjøre seg dem. Og for oss som skal spise brød, så er det en klar fordel, for at fordøyelsen av næringsstoffene på en måte allerede har startet før vi begynner å spise det. Det er noe som gjør at fordøyelsesprosessen i vår egen tarm går mye lettere. Korn inneholder nemlig et stoff som heter fytinsyre. Det stoffet gjør at vi har vanskelig for å nyttiggjøre oss næringsstoffene i kornprodukter generelt. Og dette gjelder også mange andre vegetabilske matvarer. Fytinsyre er en av de viktigste stoffene i en gruppe naturlige stoffer som kalles antibeitestoffer. Planter, og spesielt kornsorter og belgfrukter, danner disse stoffene for å beskytte seg mot å bli spist av beitedyr. Fytinsyre er ikke giftig for oss mennesker, men mye av de viktige mineralene som finnes i kornet, som jern, kalsium, magnesium og zink, det er bundet til fytinsyre som fytinsyresalt. Generelt så hemmer fytinsyresaltene effektiviteten av enzymer i vårt fordøyelsessystem, som bryter stivelse og melkesukker og protein. Gluten det er et eksempel på et protein som på grunn av fytinsyre ikke brytes ordentlig ned i tarmen. Derfor kan det gi allergiske reaksjoner hos mange. Altså så er det sånn at opptak av næringsstoffene i kornprodukter skjer lite effektivt i tarmen vår. Generelt kan vi si at vi ikke fullt ut kan klare å nyttiggjøre oss den viktige næringskilden som kornprodukter er. Blant enzymene som mikroorganismene i surdeig skiller ut, så finner vi et enzym som heter fytase. Dette enzymet fungerer best i surt miljø og bryter ned fytinsyresalter, slik at viktige fordøyelsesenzymer virker bedre, mineraler, vitaminer og proteiner blir mer tilgjengelige for oss. Særlig i grovt brød så finner vi mange av disse viktige næringsstoffene. Alt dette viser at brød og surdeig har veldig mange fordeler framfor vanlig gjærbakst. En glimrende tilleggseffekt er jo at den lange hevetiden og alle de kjemiske prosessene som foregår, fører til at brødet får en veldig god konsistens, og at det blir ekstra smakfullt. Det finnes utallige oppskrifter på surdeigsbrød. Det sunneste brødet før man må velge grovt mel og bruke en del rugmel og andre melsorter i tillegg til hvetemel. Men ved spesielle anledninger så kan man ha behov for å lage brød av finere mel, og det er heller ingenting i veien for at man kan bruke surdeigstarter til den typen brød. Det er for eksempel ingen tvil om at verdens beste loff bakes med surdeig. Til slutt så vil jeg vel si tusen takk for meg, og lykke til med surdeigsbrødbakinga, og vel bekomme.